Hallo venner, jeg hadde lyst til å gjøre en video for innsamling. Jeg hadde lyst til å prøve å samle inn noen penger, slik at vi fikk til å gjøre ferdig den neste seksjonen som vi har der borte. Her står det på tomte vår, misjonsplassen vår, som vi også har døpt, Mahanaim. Her er huset som vi bor på, og der er Jesus seksjon. Som dere ser, så har vi fått til oss å male litt de siste dagene. Vi hadde noe maling til overs på lageret, men de helt store arbeidene har vi ikke råd til oss å gjøre. Men denne videoen har jeg lyst til å vise dere litt rundt, og vise dere gjesteseksjonen, og gi en invitasjon til å gi litt penger sånn at vi kan bli ferdig med denne gjesteseksjonen. Der står jeg med Linda. Hei Linda. Hei. Nå skal jeg ta dere med rundt hjørnet her på baksiden, så skal jeg vise dere gjesteseksjonen. Jeg hadde lyst til å lage denne videoen for gjesteseksjonen. Den har vært halvferdig, mindre enn halvferdig, så veldig lenge. Jeg tror mer enn 6 måneder den stod mindre enn halvferdig. Skal vi gå rundt hjørnet her og se? Akkurat nå så har vi 2 rom som er ferdige, og der er det også noen gutter som bor. Skal vi gå rundt og se? Skal jeg vise dere? Vi ser her. Her er Kairan. Så her ser dere gjesteseksjonen. Vi har gjort ferdig, det rommet er ferdig, og det rommet er ferdig. Og så har vi gjort grovarbeidet her, og så gjenstår siste halvdelen der borte. Men her inne er det hvor vi skal ha gjesteseksjonskjøkkenet, og stua, stor spisestue, så er det lager der, og der er det rom hvor trappa går opp til takterrassen eller andre etasje. Jeg skal bare vise dere inne på rommet litt først. Skal jeg gå inn på rommet. Så her inne bor det noen karer, og her har vi laget trippel køyesenger, som vi har laget her i Mahanaim. Her har vi et lite kontorbord, og så er det baderom der inne. En veldig fin gjesterom. Og de her to gjesterommene så har vi mulighet til å host, eller å ha 12 stykk på besøk i slengen. Men når hele den her er ferdig, så kan vi komfortabelt ha 40 stykk her som bor. Og som jeg sa, grovarbeidet hit. Skal vi gå hit? Vi har vært ferdig her. Og her er halve her, det er seksjonen. Og den resterende halvdelen som ikke er bygd enda, det skal være 5 rom som kommer opp her. 3 litt store rom, og så 2 litt mindre rom. Så da har vi rom både som har litt sovesalstil, og rom som er egnet for ektepar og småbarnsfamilier. Og vi bare går opp på taket en liten tur. Da står jeg på taket i gjesteseksjonen. Det vi skal gjøre nå først, det er at vi skal fullføre de her søylene opp. Så bare lag skyggeområdet her på taket, sånn at det blir en takterrasse. Kanskje legg noe rekkverk rundt her, sånn at ikke ungene døtter ned. Og senere så har vi også laget fundamentet her godt nok og sterkt nok, sånn at vi er fri til å legge på flere etasjer når vi trenger å forstørre gjesteseksjonen. Men her ser dere fundamentet det går videre her. Det er en hesteskoformet gjesteseksjon. Vi har flere ungdommer som bor her, og gjennom denne koronatiden som vi er i nå, så utnytter vi denne muligheten. Vi prøver å finne løsninger i en vanskelig tid hvor alt er låst og ting er stengt, og det er social distancing og forskjellig. Så under denne tida så har vi tatt inn så mange ungdommer som vi kan ha i hus. Og det vi gjør her, det vi gjør leksehjelp, vi gjør skolehjelp, og vi gjør disippelgjøring. Og vi lever som en community her, så mye som vi har ledig plass til det. Så med de 2 rommene som er ledige der, så har vi muligheten til å ha noen ungdommer på besøk. Men tenk hvis hele gjesteseksjonen var ferdig. Vi kunne hatt 40 ungdommer her. Gjort bibelskole under koronatiden, hatt skikkelig utrustning og gjort skikkelig lekse hjemmeskoleopplegg som folk går veldig mye glipp av. Nå er det mye vind her. Og når koronatiden er ferdig, gjesteseksjonen kan begynne til å ta imot store team. Folk, langtids-korttidsmisjonærer, gjester. Vi kan ha helgekonferanser, retreats, pastor-retreats, marriage-retreats, ungdomskonferanser. Og det er så mange muligheter som åpner seg. Denne gjesteseksjonen har stått halvferdig, ikke halvferdig engang, men stått sånn her, så veldig lenge. Og så derfor vil jeg lage denne videoen. Bare vis dere kort rundt, og gi en invitasjon. Kanskje har du lyst til å være med og bidra til å hjelpe oss å fullføre denne gjesteseksjonen. Hvis du finner glede til det, så er du hjertelig velkommen å gi noe. Og kanskje kan vi fortsette å ta opp arbeidet og fullføre denne gjesteseksjonen. Gud velsigne dere alle sammen så masse.